Yes! Velkommen til Turklemma, kanalen for deg som har det travelt og liker å gå på tur. Forrige uke så sov jeg ute på Damsgårdsfjellet, og på den turen hadde jeg med et ganske lett oppsett med utstyr. Tenkte jeg skulle vise deg litt av det nå, fordi at jeg planlegger nemlig en tur i sommer. Da skal jeg fastpacke, som det heter. Da har jeg 72 timer på meg mellom 2 jobbvakter på å ta toget til Finse, gå rundt Hardangerjøkulen, 65 kilometer, og ta toget tilbake igjen. Så da er det jo greit å ha så lett utstyr som mulig. Sekken, Nature Hike, vanntett sekk, 30 liter. Kjøpt på AliExpress for under 400 kroner. Helt super til det bruket her. Det er bare å rulle på toppen, og så er det helt tett. Ulempen med sånne rammeløse sekker er at hvis du pakker den dårlig, så får du mye greier inn mot ryggen, og det kan være litt vondt og dumt. Derfor, blant annet derfor, har jeg med meg den her. Det er min termofolie fra Biltema. Veier ca. 150 gram. Han er klippet til så han passer med liggeunderlaget mitt. Så den har jeg under liggeunderlaget om natta. Det hjelper på at ikke liggeunderlaget blir punktert. Det gir isolasjon. Jeg kan bruke det som sitteunderlag på dagen, og jeg kan bruke det som gulv i forteltet. Det er veldig anvendelig og fint. Tåler masse, kjempebillig og kjempelett. Og den pakker jeg inn mot ryggen, så jeg har litt isolasjon og polstring mot ryggen. Liggeunderlaget mitt er et Sea to Summit ultralight-underlag. Jeg var heldig og fikk kjøpe det på tilbud på XXL til en 700 kroner. Det koster vanligvis nesten et par tusen, men det er veldig verdt det. Lett og fint. 546 gram. Du blåser opp med en pumpesekk, og det er greit isolert, så det holder året rundt, unntatt vinteren. Den legger jeg på tvers nederst. Sovepose. Nomad Taurus 250, tror jeg den her heter. Det er en dunsommersovepose som fungerer helt greit ned til 5 plussgrader. Og blir det noe litt kaldere enn det, så er det bare å ta på seg litt mer klær. Den soveposen er helt super, veier ca. 740 gram. Når du komprimerer den, går rett ned i sekken. Og så har jeg teltet mitt, Barents Outdoor. Ser sånn ut. Pluss stenger. Veier totalt 1690 gram. Ja, jeg vet det finnes lettere telt, Durston Z-Packs og alle disse her. Men når jeg skal gå på Hardangervidda om sommeren, så vil jeg ha noe som jeg kjenner, som jeg kan stole på, som jeg vet tåler norske forhold, virkelig. Og da er Barents Outdoor-teltet helt konge. Da går det fint ned i sekken ved siden av soveposen, sånn. Og så putter jeg stenga ved siden av her, bak. Når jeg sover, så liker jeg å bruke pute. Det er en luksusartikkel som jeg ikke kan dra på tur uten. Sea to Summit Aeros Pillow heter den. Det er 80 gram jeg tar med meg glede, som gir meg god søvn. Puta sitter fast i liggeunderlaget med sånn borrelåssystem. Helt super. På en sånn tur så er det stort sett vil det bli frysetørka mat, eller sånn real turmat, og da er det en ting som gjelder, og det er å varme vann, enkelt og greit, og ha oppi de realposene. Da bruker jeg et sånt kjøkken her, som består av en titankopp, så jeg kjøpte på AliExpress, koster ca. 200 kroner. En sånn piezo-tenner til å tenne på, primusen. Og så er det da den her BRS 3000T, som veldig mange på internett og turfolk sverger til. Den veier veldig lite. Helt fint å koke vann. Ikke så mye mer enn det, men helt super. Hele turkjøkkenet, inkludert en rimelig og grei sånn titanskjet å spise maten med, veier 178 gram. Belysning, veldig greit å ha med seg. Jeg har en liten sånn petsellykt som ser sånn ut. Og den har litt forskjellige lysnivåer. Bruker sånn bitte lite CR2032-batteri. Veier 21 gram. Og sammen med den her, som jeg kan henge i taket, som jeg kjøpte på Kjell & Company til en 50-lapp. Den gir 700 lumen, lyser som bare det. Den er 40 gram. Så har jeg da drøyt 60 gram, 61 gram for både teltbelysning og leselykt. Det var det. Hele den sekken her da veier omtrent 4 kilo.
Da gjenstår det mat og gass og klær. Det tenker jeg blir akkurat passe for en sånn fastpacking-tur. Jeg har et lite bonustips. Før bonustipset så må jeg nesten bryte inn med en liten melding. Hvis du er nysgjerrig på å se hvordan det utstyret her står seg, 65 km rundt Hardangerjøkulen med dårlig tid i sommer, så anbefaler jeg at du abonnerer på kanalen. Da får du vite det. Hvis du ikke får tak i en sånn forholdsvis lett og greit liggeunderlag, Sport Outlet har et fra Heldre som koster 300 kroner, ligner veldig på det Sea to Summit-underlaget. Det er ikke like godt isolert, det er kanskje ikke like god kvalitet, men det vil definitivt fungere på en sånn tur som dette her. Så det er budsjettipset. Men nå er jeg spent på å høre fra deg. Hva ville du ha bytta ut av utstyret mitt? Hva mangler jeg? Tror du det her holder til å gå rundt Hardangerjøkulen i slutten av juli? Det er jo norsk vær vi snakker om, alt kan skje. Har du gode tips, noe annet jeg bør teste ut før juli, så vil jeg veldig gjerne høre fra deg i kommentarfeltet. Hvis du vil se mye av det utstyret her i action, så har jeg en video her hvor du kan sjekke ut. Takk for nå, ha det bra.